Hvordan er det å bli trent og bli ført og sånn i Skal vi danse? Men Jørgen, som tydeligvis da leser mannask gjennom dansen, da har jo meldt jo tidlig at jeg sikkert var litt sjef at jeg på privaten. Jeg kjemper jo litt imot, på en måte. Eller jeg velger mine egne veier, så prøver å få Jørgen med på den. Men det er jo ikke det vi skal gjøre. Jeg lager noe, så lager hun noe nytt, og så går vi den veien allikevel. Får det bedre og bedre, eller? Du er med på alt, på alle avgjørelser, ser det ut som, for min del. Når det kommer til dansen, så du stoler mer og mer på meg. Ja. Så når jeg sier at du skal gå i det i forhold til det, så er det liksom, ok, ok. I starten, jeg skal ha dinner på meg. Dinner var bra.